er vi endelig på plass i Lofoten, og nå skal vi gjøre noe som jeg gleder meg utrolig mye til, nemlig kveitefiske. Jeg skal ha med meg en som heter John Davy Oddekalv, en meget habil fisker her i Lofoten, så jeg gleder meg til å få både tips og triks og guiding og hele pakka, og kanskje du også lærer litt om det. I tillegg så skal Helene Bibben være med, som skal sikkert spre litt god humør og stemning i båten. Og jeg håper henne også får en kveite. Det har vært sykt artig å fått sett glise hennes da. Utrolig hyggelig at du følger med og henger på. Kommenter gjerne på kanalen. Og hvis du ikke har abonnert den nå, så gjør det. Subscribe. Det er utrolig hyggelig. Dette er kjempestas å få lov til å drive på med, så jeg håper du nyter det. Yes! Da reiser vi av gårde. Klar. Da er Eirik klar. Ja. Det er spennende. Fisk. Får du prøve det? Ja. På den siden? Ja. Ja. Ser ut som de driver den der. Ja. Så er det... Der. Den skal vel oppover, skjønner du? Ja, den skal oppover. Så den baken. Der bak. Og så skal jeg ta den helt ned til bånn, eller? Ja, og så når du kommer til bunn, så... Ja. Når du kommer til bunnen, så tar du opp 5-6 runder på sveiven. Ja. Jeg har gått dunk i jiggen et par ganger i bunnen, så kommer du ned og så kommer du opp. Der. Der. Da er det bare den sånn der, så. Sånn? Ja, et par runder til. Sånn, og så nå er det ganske mye bevegelse i båten, sånn at du skal ikke stå sånn som du pilkakk, du har veldig sånn kraftig bevegelse, du skal bare vippe litt på stangen og holde litt i ro og så vippe litt. Hvis du kjenner at kveite er der, så blir det ofte litt sånn risting eller dunking, og så må du bare la vente, ikke trykke til meg en gang, men vent litt, så bit seg inn på jiggen, og så gir du til stangen. Hvis det er stor der, så må du bare holde godt i stangen. Er det vi satser på? Ja, ja. Det vi går for? Ja, ja. Kom, kveita mi. Da smalt det på. Det tok ikke lange tid av det. Nei. Det er gøy, ass! Ja. Ser du fisken? Ja, den kommer allerede. Og der kommer den, ja. Når du har tatt den i... Så der er han bra stor torsk. Ja. Men nå får jeg ikke til å sveive mer. Nei, du har ringen, ja. Ja, det var løst. Så du går litt tilbake, Helene. Nei, det gikk det. Ja, sånn er det. Ja, ja. Ja da. Ja. Det var... Nå kan du tenke på det stedet å få i kveite på 50-60 kilo. Da begynner det å bli interessant. Yes, da har vi fisket litt da. Hva er dine 3 beste fisketips etter kveite? Ja, det er jo... Nummer 1 er jo tålmodighet. Det tror jeg du må. Så fisk kveite som må ha tålmodighet. Det kan gå timesvis uten at du har kontakt med fisk, og så plutselig så smeller det. Og da må man være klar. Så må man gjøre de riktige tingene. Og det er jo... Før man reiser ut til fiskekveite, så er det også lurt å sjekke kart og se hvor man er, spesielt hvis man er i nye områder og sånn. Man leter opp plasser der det er sandbunn og grusbunn og jernfinbunn. Gjerne med at det er litt dypere område i nærhet, kanskje strømutsatte plasser, sånn at kveiter kan jakte. Og når det gjelder 3. tipset er jo at man velger å bruke jigg eller heil sild eller småsei som ang. Og at man da Så jigg er det klart mest effektive, eller helt små fisk det er å bruke. Pilker og den type ting, da er det mer tilfeldig om man får kveite eller ikke. Hvis man fisker målrettet kveite, så må man bruke jigg eller småsild eller sild. Ja, det er vanskelig å si. Kveite er ofte litt sånn. Det er så bra til jeg sist. Jeg gjorde det. Ja, jeg kveite, ikke det? Nei, det er topp. Så var det videre. Ja. Overvann. Er det middag, eller? Nei, slipp han igjen. Nei, jeg bare setter han ut igjen. Bare... Så han kloker fint i... Ja, da. Sånn. Ja, den tar seg fint. 20 meter. Ja. Men nå skal vi flytte. Nå er det også land. Ja. Vi bare vet at vi skal flytte oss til. Ja. Hvordan dybder er det vi fisker på? Ja, nå fisker vi på cirka 25-20 meter. Den tiden her på året så er kveita i det området her ligger på den dybden der. Kan være grunner og kan være djupere, men her i Knabstrømmen jeg får se sånn 20 meter pluss minus er veldig, veldig fin dybde å fiske på. Ja. Og så drifter vi litt, gjør vi ikke det? Ja, det er et veldig viktig poeng, det med drift i båten. At det er litt bevegelse i båten, ikke man ligger i ro på samme plassen og fisker, men gjerne at det er cirka en knopsdrift. For da får man dekket stort område, samtidig fører jiggen som er naturlig også i sjøen. Man beveger seg fremover og ikke står i ro på samme plass. John Davy måtte forlate oss med denne turen. En fantastisk guide som det var hyggelig å bli kjent med. Håper virkelig vi kan dra på fisketur sammen igjen i fremtiden. Men Helene og jeg var ikke ferdigfiska. Vi sto nå på egne bein. I den forbindelse fikk jeg møte Eirik, sjefen selv av Lofoten havfiske og rorbuopplevelser. En utrolig livlig og trivelig fyr med et smil på lur. Og ja, jeg vet det. Ikke helt heldig med den filminga der. Men sånn er det når du står der alene, og det eneste du tenker på er kveite. Klar for å fiske litt? Ja, klar for kveite? Ja. Det er sånn vi helser i dag. Ja, det er det. Ja, da blir det jo fiske i kveite da, så jeg gleder meg sinnssykt til det. Ja, jeg skal vise deg noen gode plasser. Ja, det er fantastisk. Satser vi på at det blir storkveite i dag? Ja, vi gjør det. Så det blir kult. Ja, bra. Da er vi klare. Da skal vi bare gå og hente litt utstyr. Ja, helt nydelig. Vi gjør det. Ja, det er supert. Yes! Ja da. Ja, god kveld. God kveld, ja. Da er det første kvelden med midnattssol i Lofoten. Det er det. Og vi skal fiske på tidevannet her. Ja, det blir bra. Det blir jo spennende. Ja. John Davy har jo forlatt oss, så vi må jo klare oss... Helt alene. Helt alene, ja. Og så får vi med en venninne. Ja, Kaveland er med. Ja, så da sitter vi og rigger litt utstyr nå da. Og i den forbindelse så kan vi rett og slett ta med hvordan vi setter opp en rigg i forhold til kveitefiske. Og det vi har innerst på stanga, det er fireline. Og så har vi en kule her, som jeg skal vise litt etterpå hvorfor vi har. Og så har vi en overgang, en syrebil, til da fortommen. Alle knuter jeg bruker er vanlige fiskeknuter. Cirka en meter med fortom, til vi knyter på en ny overgang, ikke sant? Som vi da i enden av overgangen trer på en ring, som vi fester anglen til da. Og da blir det jo senest ut sånn kjapt og røftlig, sånn som det her omtrent. Dette er jo enden, så er det bare å få tredd anglen inn på der. Og så i toppen her, fra overgangen fra firelinen til fortommen, ser slik ut. Den kula, den har vi rett og slett når vi sveiver opp og får på stor fisk. Så sveiver vi opp her, da stopper kula der i stangtuppen, så vi får ikke sveiva lenger. Og tar og beskytter stangtuppen. For hvis vi hadde sveiva inn denne svirveren her, inn her, og så hadde fisken dratt ut igjen kjapt, så kunne det blitt gølleid. Da kunne vi ødelagt stangtuppen, og det er ikke noe veldig festlig. Nei. Så det er det. Så det viktigste er å sjekke at alle knuter og alt er nøye rigga og sitter godt. Og at vi er klare for å kjøre stor fisk. Ja. For det blir i kveld, blir det ikke det? I kveld blir det stor fisk, og det blir kveita. Ja, vi satser på det. Ja. Nei, men vi kjører på, vi. Vi gjør det. Ja. Har du på fisk? Jeg har på fisk. Ja. Åh, jeg tror det er stor torsk. Stor torsk? Stor torsk. Det står og står. Problem. Den var ikke stor! Og løft den opp og slepp den ut igjen. Der, ja. Du kan gå. Oi! Ned i dypet. Var gøy, ja? Ja. Hva skjer nå? Vi er på fisk, da. Vi har fått fisk, da. En liten jævel. En liten en? Ja. Ja. Kommer den. Oi! Det har ikke blitt få av de. Nei. Det har blitt mange torsk. Mange torsk, det var, det var litt større, da. Det er størrelse på den, da. Ja. Fin, ja, det var fin. Fin mattorsk. Ja, veldig fin. Men vi får lande, vi. Vi gjør det. Vi gjør det. Let it fly. Yes, her snakker. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Vi skal i hvert fall på bånd. Ja. Det er Kveite vi skal ha. Da vil vi jakte videre. Ser ut som det blir et torskeprogram, dette her. Ja, jeg tror det. Så kommer der her, stor torsk. Ja, der. Ser du hva det er? Nei. Jo, det er nok en. Hæ? Nei. Det er den, ja. Det var fin. Den var god. Ja, vent litt da. Jeg vet ikke. Oi, oi, oi. Guri mamma. Oi, oi, oi. Wow. Den var fin. Den var fin. Sånn. Ja, torsken var virkelig i siget. Men hvor var Kveita? Vi nekta å gi oss. Vi sov og fisket om hverandre nå. Og ja, på siste driften så fikk vi kontakt med denne berømte Kveita. Jeg først, der det var bare å sette begge beina godt i bakken og lene seg bakover med all vekt og la Kveita gjøre utraset. Dessverre så slapp den. Noen dunk og rist i stanga, og puff, så var Kveita bare borte. Så var det Helene som fikk sjansen da. Ingen tvil om hva hun mente om denne situasjonen. Ja. Oi, oi. Har du den? Ja. Ja. Bra. Er det ordentlig igjen? Der er ordentlig igjen. Hæ? Der er ordentlig igjen. Nei. Faen! Faen i helvete! Så du den? Nei. Har vi mistet den rett nedi her? Ja. Det var det da. Det var det. Ja. Fisker vi i 3 dager? Ja, med båt. Ja, det ble mye torsk da. Det ble mye torsk. Det ble mer torskeprogram enn kveiteprogram. Ja, vi gjorde nok det. Det var gøy det da. Det var gøy. Så hadde du på noen store til slutt nå da. Ja, åh. Fader. Og det var så nesten. Du sto der med bandstanga ned i havet. Ja, rykka skikkelig til. Jeg hadde på en nå. Ja, da trodde vi hadde fått kveita. Det var kveite. Ja. Det bare tuff, og så sto vi der og så klarte ikke å holde mot en gang. Ja, det var noe helt annet. Begynte å sveive og pumpe, og så slapp den bare. Ja. Sånn er det. Sånn er det. Ja. Vi har i hvert fall gjort vårt beste. Ja, så vi skal dunke på igjen. Ja, vi må gjøre det. Ja. En annen gang. En annen gang, ja. Så det var veldig hyggelig at du så på. Abonner hvis du ikke har gjort det. Det er veldig stas. Setter pris på det. Og så tar vi og ses igjen på en ny tur, enten om det er fisketur, friluftslivstur eller jakt. Men vi ses i hvert fall. Det håper jeg i hvert fall. Ha det bra. Ha det.